Og vinneren er Donkey Boy. Donkey Boy har lagt Norge for sine føtter i ekspressfart gjennom 2009. Og dette er faktisk kveldens andre pris de vinner. De har allerede vunnet for årets video. Tusen takk. Dette er jo utrolig og morsomt for oss fra Drammen nå, som nesten ikke har tatt en gitar før. Men vi måtte forberede en takketall på papir, for vi har ikke memorert det her. Men det vi vil starte med er å takke fansen, for det, vi føler vi har veldig trofaste fans. Og forrige konsert så var det en på 10 år der, og så var det ei på 80, så vi føler at spennet er stort. Og så vil vi gjerne takke manageren vår, Arne. Og produsentene våre, Espen og Simen fra Living Room Studio, som har blitt våre venner nå, er... De er nesten familie, vil jeg si. Og så Warner Plateselskapet. Til slutt så vil vi også takke noen som har åpnet noen dører for oss. Blant annet AHA, og også Urørt P3. Og radiokanalen Norge som har spilt låtene våre. Tusen takk. Og selvfølgelig venner og familie og vårt fantastiske crew. Tusen takk.